sterke kærer med lange bjelker. Stopp, stopp, stopp! Andre veien. Han har fått den tyngste jobben, han kroken der. Opps, opps! Er det noen som har problemer? Nei, men nå... Ja, og da slapper vi ned i bakkant. Slapper ned i bakkant. Slapper ned i bakkant. Nå er det dere. Jeg tror det kommer fram og hjelper til. Mer gubbe framover. En bra tid, gubb. Kom inn! Sette deg tvinge på den der oppe, Morten. Yes. Ja. Yes. Nå går det så bra, sier jeg nesten. Nå tar vi siste etterpå, sånn som vi gjorde i stedet. Yep.